Et navn sjøfolk flest forbinder med uvær og forlis. Mer enn ett skip har møtt skjebnen sin her på Norges utpost mot vest. Fra krigen, den andre verdenskrigen, husker kanskje noen forliset til det gamle hurtigruteskipet Sankt Svithun. Skipet ble bomba i brann og møtte skjebnen sin her inne ved Buholmen Lykt. Folk inne i Ervikbygda var vitne til tragedien og gjorde en redningsinnsats som det står respekt av. Hurtigruta ligger mest i minne når Sankt Svithun forliste her. Når flyene kom og bombene. Det så du? Ja, vi lå nu på her på Martin og plukket poteter vi. Når flyene kom. Og det gikk sydover. Og så kom det tilbake og gikk over og nordover og skjøt med fosforgranat. Så han var i brand hele tiden. Hvordan var det å være nødt til å sitte og se på at de tingene her skjedde? Nei, da merket jeg ikke noen ting. Det var om og gjennom vi kom og satt sjøene og fikk ut båter. Og Birger tenkte ikke på oss selv noe. Det var bare tenkt på folk som var ombord og skulle få Birger noe tale.
Det er tidlig morgen i Måløy. Dette er siste stopp før hurtigruta midnattsol skal krysse Stadhavet. I natt har det vært kuling og 10 meter høye bølger. Det er ikke så veldig mye vind ute nå, men det kan også hende at det blir litt bevegelse under overfarten. Stadhavet er et av landets mest fryktede havstykker. Nylig har Kystverket sagt nei til en skipstunnel som kunne gjort færa sikrere. 17 ganger har tunnelen vært utgredd. Det er dette de drømmer om, en tunnel til 1,7 milliarder kroner tvers gjennom Stadhalvøya. Men Kystverket mener prosjektet ikke er samfunnsøkonomisk lønnsomt. Der ser vi Bukketjuene. Og så bryt der, og der var det jo det den gangen de hadde like før jul. Mayday, Midnattsol, Ørlandet, mottatt. 15. desember 2003 fikk Hurtigruta motorstopp i et forrykende uvær. 100 passasjerer måtte i livbåtene, til alt hell startet motoren i siste liten. Det er nesten som man ikke tør å tenke på det. Det er dette folk langs kysten har drømt om i 20 år. Å styre rolig inn i Stad skipstunnel og passere det farlige havstykket uten risiko, uansett værforhold. 8,5 minutter over Stadhavet. Det er ikke verst. I 20 år har fiskelagsleieren kjempet for å sikre en trygg skipslei rundt Stad. Tunnelen skal begynne på sørsida inni her. Planene om tunnelen på vel 1800 meter er utgreia 17 ganger. Samfunnsnyttig, sa Kystverket for 4 år siden. Nå mener de været rundt Stad ikke er så dårlig, og sier nei. Det synes jeg rett og slett er en hån mot oss som bor her. Det er tydelig at de ikke forstår alvoret i dette her, og vet hva de snakker om. Konklusjonen har sett sinna i kok. Den nasjonale nytten av tunnelen er for liten, mener Kystverket. Frakteskipet setter kurs mot Stad. Skuffelsen hos sjøfolket er stor. Og her nede i dette området her, er det de fleste forliser har vært. Men fiskeren mener det hele vil forandre seg med Stad skipstunnel, som skal trygge ferden forbi Stad. Kystverket sitt nei til Stad skipstunnel slo hardt innover kysten mandag. 38 000 fartøy passerer Stad hvert år. Kystverket mener sjansen for ulykker er liten. Ja, der har vi høvesmannen for Stad skipstunnel, Jan Haugøy. KrF-ordføreren har arbeidet i 20 år for tunnelen. Nå må politikerne kjenne sin besøkelsestid, mener han. Og hvis de ikke tar det ansvaret, så vil egentlig det bli gitt svar på ganske raskt. Allerede kommuner og fylkestingvalg vil si hva dette betyr for kystkommunene på norske kysten. Tunnelen på 1800 meter skal verne båtene mot det stormfulle Stadhavet. Når vi går fra Bergen og det meldes storm ved Stad, så ser jeg på at stemningen ombord blir litt sånn trykket. Tunnelforkjemperne har nå tenkt å mobilisere. Når Stortinget skal ta dette, for det er bestilt og det skal gjøres på Stortinget, så vil egentlig resultatet bli noe helt annet. På dager som her må mange utsette turen og taper store penger. Vi frakter mye folk og vi er veldig opptatt av sikkerhet. Har vi hatt det der hølet, så kunne man jo ha gått i all slags vær. Så nei, jeg synes det er helt forferdelig at ikke de kan skjære gjennom og så ta den investeringen. Det er ingen tvil om at Stad skipstunnel vekker sterke meninger. Og her i vinden har jeg med meg en som kjenner Stadhavet bedre enn de fleste, nemlig du pensjonerte redningsskøyteskipper Magne Sætren. Hvor ille er det å være på Stadhavet en slik dag som det her? Nei, det må oppleves. Det får ikke noen erfaring med et skrivebord. Og Stadhavet og botnen rundt Stadpunten og rundt om fra Skongsnes og nordover til Ståle er veldig kopert. Og der kan det være ganske stilt når du kommer kjørende der, og så plutselig så kan du få deg en brottsjø, så du krenker over både båt og alt slags. Så det er en farefull strekning. Jeg har vært der i 30 år.
Hva tenker du om måten dette her prosjektet har blitt behandlet på? Nå er det oppe sittende utgreiing som er ferdig, og nå skal det i gang med gang nummer 18 med ny kvalitetssikring. Nei, jeg kaller ikke det for utgreiing i Solt. Jeg kaller det for trenering. Det har vært gjort i mange, mange år, og i skiftende regjeringer. Og de siste som har sittet der nå i mange år, de har hatt flertall, og de kunne ha bygd statsskift hvis viljen har vært der. Men det har ikke vært. Men samtidig setter en vet altså at båtene blir tryggere, værmeldingene sikrere, det har vært færre ulykker den siste mannsalderen. Betyr ikke det at det har vært utviklinger? Utvikling og utvikling, men det er Stadhavet kan ikke noen egentlig bli båt, store båter eller små båter eller uansett. Titanic skulle heller ikke gå ned, men du vet hva det gikk.
Takk.